sista runden också hade han svensken. Jag var på rätt bak och hade mycket större fart än han. Jag såg inte att jag skulle köra, så jag måste bara fira. Tryggheten framförallt. Ja. Det när det är sånt, då känner du att du måste boka ved. Detta är kanske vår mest anonyme idrottsman. Trass i avisoverskrifter lokalt, som fortell han hörer till i världseliten i Supercart. Till daglig är Torger Kleppe chaufförlärare vid Bryne trafikskole på Järn. Ett arbete som har lite, för inte att säga ingenting, fälles med den hobbyen han har och som han brukar all fritid och väl så det på. Han är rolig, avslappad och koncentrerad. Viktiga egenskaper, både som chaufförlärare och inte minst som superkartkörare. Ja, ja väl, då är man klar att köra vidare. Så hör man på lyden. Du hör en stige. Ja. Fram igen där borta ska man svinga det högre. Du kör lite här för du slår av på gasen. Du kan slå av lite så att det stämmer med fartgränsen. Fartsgränsen Kleppe snackade om la han igen i lärevogna hemma. På en lukkad bana som här i Le Mans i Frankrike opererar de inte med fartsgränser, i alla fall inte nedover. Detta är testköring för den sista VM-runden i Supercart detta året. Det är här grundlaget ska läggas för ett gott slutresultat. För på detta tidspunkt i mästerskapen är ingen körare helt nöjd med maskin. Med andra ord, det går lite för sent ännu. Därför går vägen tillbaka till depået, själva hjärnan i all motorsport. Och för Kleppe var också testlöpet en liten lärepenge. Det var mest rundt. Det var sånn som jeg var den. Når man bremser, forender rett, for den 180-graders sving. Det fikk en rett i bak av hjulet. Fikk jeg svingene? Åh, her. Kan man se? Hvor er de? Hele felgene går her. Sista års världsmäster Martin Heinz lägger i alla fall grundlaget för att sporten ska värta familjetradition. Nå kan hobby vara så mångt, och ska en få se något till fartsglade äktemän får en väl fint följa med. Vad är det som får en sindig järbo till att begynna med en slik sport som detta? Fartsgalensport må vi väl kunna kalla det. Jag klarade en gång, så var det gjort. Ja, men så den basinen, den är du aldrig blivit kvitt alltså? Nej, jag har alltid varit intresserad i motorsport. Först var det motorcyklar, så var det bilar. Så när jag fick pröva detta här så var det helt forskjelligt för bilar. Men nu är ju du körlärare, och skulle ju tro att du var en rolig och sindig man, och det är du väl kanske också, och ska lära folk att köra pent och pyntligt, men du exploderar alltså på en motorkör när du kommer upp i den här doningen här? Ja, en fråga det han är god för. Och vad vill det säga? Nej, han är god för en toppfart med 270 km i timmen. Det är gott att tyngdepunkten ligger där det ligger, eller... Stövpartiklar bör det heller inte finnas i förgassaren. Och motorstämplar ska långt från ha träge och tunga arbetsförhåll när hästekräfterna ska tynas ut. Arbetet i ett depå som detta är i sig själv en uppleving. Hade produktiviteten i samhället ellers stått i förhåll, kunde en säkert både reducerat arbetstid och öka löna och samstundes haft produktionsöke. Maken till entusiasme, det ska en leta länge efter. Att vara en god superkartkörare är en ting. Är du amatör som Torger Kleppe, skall du i tillägg också vara en fullröjd mekaniker. I en VM-konkurranse är det ofta de örsmå detaljerna som är avgörande. I Kleppes tillfälle finns det inte den mutter eller skruet på maskin som man inte har varit borti och finjusterat på.
Kan vi ikke bare ta av den der her inne? Ikke bare maskin vært plastret og smord. Også han som sitter oppi har behov for visse sikringstiltak. Ingenting vært overlatt til tilfeldighetene. Godt utstyr, ja vel, men det imponerer ikke i fart som dette. Vært du totalt fanget inn av denne idrettens løpet? Det er vel ikke helt redelse fra det. Er du fartsgal, eller hva er det som gjør at den blir så tent på dette? Ikke akkurat fartsgal, men det er så mye action, som de sier. Vi har i grunn til et godt ord for det i Norge. Det er så mye action i det, det skjer noe hele veien. Banen som superkart-konkurransen går på er deler av den kjente Bugatti-banen i Le Mans. Hver runde er på 4,2 kilometer med to 180-graders svinger som krever reaksjoner av kjøreren på brøkdeler av et sekund. På dette tidspunkt i konkurransen er ikke først og fremst konkurrentene en slåss mot. Dette er testkjøring som forteller kjøreren hva han har å gjøre når han kommer tilbake til depoet. At kjørerne handler på instinkt, forstår vi, når de i 250 km fart girer ned fem ganger fra 100 meters merke og fram til svingen. Jeg har målt meg en gang på sånn noe som du måler reaksjonen på. Det har jeg ikke så veldig stor reaksjon. Du er litt treg, man tror. Ja, jeg har aldri imponert noen i det. For de fleste tek nå det aller meste til å stemme framfor selve konkurransen. Men med slik fart som de opererer med her, er det bare en i tid kontrollsjekking som er godt nok. Det er historien om den vesle Tua og det store Lasse i en ny versjon. Hvordan finansierer du denne sporten, Kleppe? Det er mange som lurer på det. Du har ikke svarte penger ute og går her, altså? Nei, ingenting. Her bruker jeg alt jeg tjener selv, og du kan si. Sesongen i fjor så var den beste sesongen jeg har hatt. I år kunne det vært enda bedre, men jeg har hatt mye problemer i år. Så i fjor da begynte det med at jeg lånte penger til to motorer. Hvor mye vil du låne, tror du, da? 50 000. Så selgte jeg den gamle jeg hadde for 25 000. Men du kom i gjeld allikevel? Ja, så sa jeg til han på fabrikken at jeg må bare ta og lage en kart hvis det går godt, og så går det hvis ikke, så er jeg kunk. Så fikk han premiepengen da for den. Og etterpå så sa han, ok, nå skal vi holde deg med kart. Ja, men det var etter at du hadde bevist at du var god nok til å bli europamester og dele verdensmestertitlen og det ene med det andre? Ja. Så i år hadde vi også en helt ny kart med full karosseri helt oppbygd, men den var ikke så uheldig at det krasja totalt på Silverstone. Ja, men nå får du jo sponsret alle typer idrettsfolk, har jeg inntrykk av, og de har ikke noen problemer i så måte, men det som driver med superkart, altså, det har problemer. Jeg har problem. Du kan se på de andre oppgjørende her, de er full sponsor. Da kommer ikke de sponsorer for deg, tror du? Det der oppe, det hører vi teit, de er sponsorer for 2,5 millioner. Michael Heinz, du er sikker på nå? Ja, Pauline er full sponsor. Det er så å si bare full sponsor, som er. Kleppe har etet kirsebær med de store, og både vunnet og tapt. Over 100 000 kroner av egen lomme har han brukt på denne idretten i år. Du skal være skikkelig smittet av fartsbasillen for å holde frem da. Og hvordan motiverer du deg? Så er eneste muligheten jeg har, det er å holde meg frisk og i god fysisk form, så jeg sykler mye. Jeg sykler hver dag, hvis jeg bare har tid. Når jeg sykler, så driver jeg og motiverer meg selv. Så tenker jeg litt på konkurrenter, trør litt ekstra motorback. Det hjelper godt på.
det lättaste du kan bestämma är igång träningen. Men det blir så att jag var ganska flink att träna. Dessa minuterna för det ska ut i ett löp, jag tänker du på då? Nej, jag tänker inte på någonting. Någon gång föler jag mig kanske helt eländig. Men det är mer en tunghet för. Någon är kanske nervös. Det är väl en naturlig reaktion bägge delar. Ved den idretten, og motorsport generelt kanskje, skal framhevast, og det er tryggingstiltaka på og rundt banen. Store mannskap og utstyr er på plass om uheldet skulle være ute. Men det er svært sjeldan at det skjer alvorlige ulykker med superkart. Så tryggingsvaktene har som regel rolige dager. Det største problemet oppstår når været skifter fra testdagen til selve konkurransedagen, slik tilfelle var i denne VM-rummen. Når en som Kleppe attpåtil får motorstopp, tårner problemet seg opp for alvor. Dette er selve VM-dagen og minutterne til til å gå så alt for fort. Hæ? Ja, så hvis det tokker på. Hva? Kom igjen nå! Ja, vel. Så vi skal være i det år. Ja, men jeg er bare klar resten af andre. Dækker. Og han har fået alt for mye, du. Ellers er det fint, du. Den koncentration, som en nå skulle bygge op frem for selve løpet, er i færd med at gå fløjten. Ikke rart om en kan verta fraværende, både i blikk og tanke av og til. Nei. Bare bak. Vi skal bare vente litt med dekker, for det kan bli tørt. Håpet som Kleppe og sikkert de andre kjørerne hadde om tørrbane var nok forfengt. Men her som ellers, en får kle seg etter været. Nå er jo du Kleppe familiemann med kone og barn, og tenker du slike tanker framfor løp som dette? Ja, du vet, du sender jo en tanke, men ikke akkurat under selve løp. Da er det sånn at det er det fine forhold og alt sånn, så er mer eller mindre alt en selvfølge. Er det dårligt, da tenker du jo at det er galskap å bare kjøre på. Svensken fikk verdensmesteren som de håpet på. Kleppe kom i mål som nummer 10 med følgende kommentar.
Nei, det var ikke rart. Det er akkurat så kjører jeg blind opp. Det går fint når du er helt alene. Men du kan si sånn, når du starter sånn, så ser du absolutt ingenting. Og... Det er jo ikke helt ufarlig heller da. Nei. Det er sånn du er glad når du er i mål. Men siste års verdensmester, han brøt. Han kan gjøre det. Og han tror de på. Men hadde jeg gjort det, og kommet inn, så hadde de bare sagt at de andre kjørte jo. Så du hadde blitt stemplet som en pysing eller rusling altså? Ja, rett og slett. Du betaler altså det meste av denne sporten selv, og hvor mye har du tatt av eia lomme i år? I år har jeg tatt, så sier jeg alt jeg har sett. Til hvert løp som jeg reiser på, så rekker jeg meg og har med meg 10 000 kroner. Er det verdt å spendere så mye penger på denne skolen? Nei, det er ikke verdt det hvis du ikke har ambisjoner om å komme videre. Og dine ambisjoner går du på? Det jeg går ut på å få sponsor til å kunne kjøre Formel 3. Og kanskje avansere derifra også.